Drømmer du om et moderne møterom? Da bør du ta et møte med Logitech Rally. Dette er nemlig en komplett møteromsløsning fra Logitech som passer til de fleste møterom der ute. Og dette er Barney fra Logitech som skal vise deg hvordan du enkelt kan koble opp Rally og få alt til å fungere perfekt på ditt møterom. Så følg med, for dette er et møte du ikke vil gå glipp av. Hei, Alexander her fra AGS. I denne videoen skal vi få litt hjelp av Barney fra Logitech til å pakke ut og vise oss hvordan du enkelt kan sette opp en komplett møteromsløsning. Logitech Rally kommer i denne esken, så la oss starte med å se hva du får i pakken. I esken finner du en enkel guide, men siden vi er så heldige å ha Barney med oss, skal vi ikke bruke den i dag. Ikke overraskende følger du med mange forskjellige kabler som du vil trenge for å få alt på plass. Strøm, HDMI, USB-kabler, jepp, her finner du det meste for å koble alt sammen. Den første godbiten er 4K-kamera som følger med i løsningen, og som du skal få se mer av litt senere i videoen. Den neste virkelig spennende tingen i esken er høyttaleren som skal gi oss den gode lyden på møterommet vårt. Her finner du også mikrofonen som skal ligge på bordet og fange opp alle viktige meninger og ideer på møtet ditt. Helt til slutt finner du de to hubbene som alle kabler og utstyr skal kobles til. Den ene kaller Logitech Display Hub og skal holde styr på skjerm og kamera. Den andre en table eller bordhub på norsk som skal brukes til å koble PC og mikrofon sammen til resten av systemet. Her har du alt utstyret pakket opp, så følg med i Logitech Rally klar til montering. Men før vi begynner å montere, så la oss ta litt nærmere kikk på kamera, høyttaler og mikrofon. La oss starte med kamera. Her får du et 4K-kamera med 15x HD-zoom, og ikke minst en 90-graders vidvinkel, slik at så mye av rommet og deltakerne på møtet ditt er inkludert. Kamera er motorisert og kan zoome, tilte og panorere bildet, slik at du får et godt og skarpt bildeutsnitt av møterommet ditt. Her kan du også bruke den medfølgende fjernkontrollen til å styre kamera slik du vil. Eller du kan overlate alt til noe Logitech kaller Right Sight-teknologien, for å automatisk følge og få med alle deltakerne i bildet. Og med Right Light-funksjonen passer kameraet automatisk på at du ser bra og tydelig ut, selv om du sitter med sola i ryggen. En annen fiffig funksjon er at kameraet parkeres når det ikke er i bruk, slik at du kan være sikker på at du ikke er med på bildet når du ikke vil. Med i Rally-packen følger det også med en høyttaler som er optimalisert ifølge Logitech til å ikke bare gi god lyd, men også dempe vibrasjoner som kan forstyrre kamera. Høyttaleren er nesten 44 cm bred, så tenk litt over hvor du vil plassere høyttaleren. Her er det verdt å nevne at du kan koble til en ekstra høyttaler dersom du vil ha ekstra god lydopplevelse, da Logitech Rally støtter opp til to høyttalere. Mikrofonen som Logitech kaller Rally MicPod bruker Right Sound-teknologien fra Logitech for å skille mellom menneskelig tale og andre lyder i møterommet. Den demper automatisk bakgrunnsstøy og autobalanserer høye og lave stemmer, og bruker opptil 8 akustiske stråler rundt bordet for å fokusere inn på den aktive taleren. Høres ikke dette imponerende ut? La oss få Barney til å koble opp alt sammen med en gang, så vi får se hvordan resultatet blir. Husker du de to boksene Barney pakket opp tidligere? Table Hub og Display Hub. Her kan du starte med å plukke fram Display Hub-en, kamera og høyttaleren. Plugg først inn USB-C-kabelen i kamera, og så inn i USB-C-porten i hub-en slik som dette. Nå kan du fortsette med å sette inn kabelen fra høyttaleren inn i uttaket merket med høyttaler som du finner til venstre. Så kan du plugge inn HDMI-kabelen fra skjermen din. Her har du to HDMI-ganger på boksen, så har du bare én skjerm, så bruker du HDMI-gang. Sett inn kabelen fra strømadapteren som er merket Display Hub inn i strømtilkoblingen. Nå gjenstår det bare kabelen som går fra Display Hub-en til bordhub-en for å linke opp alle enhetene. Har du en permanent møteroms-PC som du kan bruke, kan du koble den til USB-inngangen her, sier Barney, så er den alltid lett å bruke når du trenger den. Når du er klar, kan du enten plassere Display Hub-en på hyllen her under skjermen, eller feste den her bakpå skjermen, eller veggen med monteringsplaketter som du kan kjøpe sammen med Logitech Rally. Høyttaleren kan du for eksempel feste med monteringsplaketter fra Logitech til skjermen slik vi viste deg tidligere, og kamera har du mulighet til å plassere under eller over skjermen for eksempel med ekstra plaketter fra Logitech. Her er mulighetene mange. Nå er det tablehubben eller bordhubben sin tur til å monteres på plass. Og her er det to ting som er viktig for å kunne koble til PC-en din.
Det første en USB-kabel som kobler opp PC-en din mot høyttaler og mikrofon. Og det andre HDMI-kabelen som overfører skjermbildet fra PC-en til skjermen på møterommet. Nå kobler du til nettverkskabelen som binder bordhubben sammen med displayhubben. Nå kan du koble til mikrofonen og plassere mikrofonen cirka midt på bordet. Har du et ekstra langt møtebord, det ikke noe problem, da kan du kjøpe en mikrofon til som du kan seriekoble til den første mikrofonen, slik som dette. Når du har koblet til alt sammen, kan du for eksempel montere hubben under bordet, så skjuler du alt slik at det ser ryddig og proft ut. Og helt til slutt setter du inn strømtilførselen her, som merket TableHub. Nå det bare å koble til PC-en og fylle opp møterommet med superengasjerte deltakere, og kjøre gode og korte møter. Hva synes du? Kunne du tenke deg å fornye ditt møterom med Logitech Rally? Legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet, eller ta kontakt med oss dersom du vil vite mer om Logitech Rally. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du videoen og vil se flere videoer fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.